man lever i hele veien, også i dag. Hovedbudskapet mitt at samvirke for å møte de utfordringene som ligger i framtiden og de mulighetene som også ligger der, at de trenger eiere og aktive samvirkeeier. Ja, hvordan ser framtiden for samvirke ut? Nei, framtiden for samvirke tror jeg ser ganske god ut, fordi samvirkene nå i 2014, de omstillingsdyktige og opptatt av kunnskap, og vise evne til å innovere og utvikle seg både på produktsiden og på organisasjonsstyringen. Hvilken respons fikk du av publikum i dag? Den responsen som gledet meg mest, det var det faktum at jeg fikk en god tilbakemelding på at de var positive til å høre at eierrollen var det som var viktig. Den var det flere som ga uttrykk for, at det var nedstaket gjennom et par ti år. Og så ville ikke disse familiene.